Sykdommen MS, ser du på den som en psykisk eller fysisk sykdom? Fysisk, vil jeg si, ja. Du, det vet jeg ingenting om. Det er vel begge deler, som de fleste sykdommer. Nei, altså, jeg har ikke så veldig mye, kan vel ikke så veldig mye om den, men ja, jeg ser for meg at det er en, ja, det har vært en diskusjon på om det liksom er en psykisk eller fysisk sykdom, da. Og jeg ser på det som en sykdom noen kan få, at det er en fysisk sykdom. Blandet, tenker jeg. Jeg ser på det som en kombinasjon, kanskje, at jeg kan omfatte begge deler. Jeg vet ikke helt, men jeg synes egentlig ikke det spiller så stor rolle, fordi jeg vet at de som rammes av det, de har det kjempekjipt uansett. Det kan lett bli en blanding, da, hvis du har fysiske symptomer som gjør at du blir mer sliten, og så presser man seg selv i en vanlig hverdag, og så vil jeg også fylle det før du psykisk utmattelse, så får man en kombinasjon. Så tror jeg kanskje at sånn som ME på en måte har utviklet seg, så har det omfattet mange ulike typer diagnoser som man kanskje ikke helt klarer å passe inn på alt det.